Det var tidlig om morgenen, og sola skinte på øya Sodor. Arbeidsdagen begynner tidlig på en togstasjon, og allerede klokken 6 om morgenen var det mye å gjøre. Kullet brant lystig i motorene, og lokomotivene stod dampet, klare til å dra av gårde. Lokomotivet Thomas var utålmodig. Dette var nemlig en helt spesiell dag. Det var lyst ut en konkurranse om den fineste togstasjonen. Alle togstasjonene skulle kontrolleres, og det var han som hadde fått i oppdrag å kjøre kontrollsjefen fra stasjon til stasjon. Thomas var kjempestolt. På tide å dra av gårde, smilte lokføreren. Å, endelig! Endelig! Tutet Thomas da han rullet av gårde for å finne Annie og Claribel. De skulle hente kontrollsjefen på perrongen. Hyggelig å se at dere er punktlige, sa kontrollsjefen da Thomas rullet inn på perrongen. Tusen takk, herr kontrollsjef, sa Thomas. Og konduktøren blåste i fløyten og viftet med flagget. Så rullet de ut av stasjonen. Da Thomas ankom Elsprid stasjon, var det et flott syn som ventet dem. Det var den første stasjonen som skulle kontrolleres. Det var flagg overalt som vaiet i vinden, og blomster i alle farver var plantet i blomsterkassene. Thomas ventet tålmodig, mens kontrollsjefen skrev notater i boken sin. Elsprid ligger like ved en elv, og Thomas var godt fornøyd med å stå der i solskinn og vente. Han sto og så på folk som fisket, og kom til å tenke på den gangen han selv fikk fisk i motoren, og dampkjelene hans fikk forstoppelse. Slappe av og nyte livet.
Mång tro att denne dagen har å by på, for du kan få det, hvis du vil ha det, så ta imot oss. Sa Thomas, mens han skyndte seg ned en fjellside sammen med vognene Annie og Clarabelle. De skulle til Harbour stasjon. Foran seg kunne han se det høye fyrtårnet og alle fiskebåtene som var på vei inn og ut av havnen. Det var en travel morgen. En plog hadde kommet fra fastlandet, men det var ingen ledig lokomotiv til å frakte den videre. Tror du vi kan hjelpe dem? Spurte Thomas. Lokføreren snakket med stasjonsmesteren, som syntes det var en fantastisk idé. Bra tenkt, Thomas, sa han. Vi fester en ekstra vogn bak Clarabelle, så kan du levere plogen i dag. Alle var enige om at Thomas hadde kommet med et veldig nyttig forslag. Vår venn Thomas, han kan brukes til alt. Stiller alltid opp hvis noe er galt. Han puster og han peser, haster til og fra. Han Thomas og han gjør oss alle glad. Han best, nummer en. Det Thomas vi liker, han gjør oss glad. Han best, han nummer en. Thomas vår beste venn. Vår venn Thomas, han kan brukes til alt. Kontrolløren sa at alt var normalt. Han har fått et oppdrag, en meget viktig sak. Han Thomas, og han gjør oss alle glad. Han best, nummer en. Det Thomas vi liker, han gjør oss glad. Han best, han nummer en. Thomas, vår beste venn. Et lite tog som alltid er der når du trenger en hånd. Hvis du står fast og alt er håpløst, hvem er der for deg da? Han best, nummer en. Det Thomas vi liker, han gjør oss glad. Han best, han nummer en. Thomas vår beste venn. Thomas toget kan brukes til alt. Kanskje lite, men han har fortalt at alle problemer kan løses i en fart. Han Thomas, og han gjør oss alle glad. Han best, nummer en. Det Thomas vi liker, han gjør oss glad. Han best, han nummer en. Thomas vår beste venn.
Like utenfor Netford stasjon det en lang, mørk tunnel som noen av lokomotivene redde for å kjøre gjennom. Thomas heller ikke så glad I mørket, men han vet at han ikke kan svikte kontrollsjefen. Så da han kjørte inn I tunnelen, lukket han øynene. «Jeg åpner dem igjen når jeg kommer ut på den andre siden», visket han til seg selv. Men før han hadde tenkt ferdig, kom det et stort smell. Arbeidsfolken hadde glemt igjen noe verktøy på togskinnene. Thomas måtte stoppe midt I den mørke tunnelen, mens lokføreren gikk ut for å sjekke med lommelykten sin. «Nå jeg helt alene», mumlet Thomas til seg selv. «Nei da, det du ikke!» ropte Annie og Clarable bak ham. Thomas følte seg mye bedre nå når han visste at vennene hans var der. Thomas var så glad for å komme ut I solskinn igjen, så han satt av gårde som et lyn gjennom landskapet sammen med Annie og Clarable. Plogen måtte komme raskt frem til traktoren Terence, og det varte ikke lenge før de hørte den kjente lyden fra motoren til Terence. «Hallo, Terence!» ropte Thomas. «Hei, Thomas!» sa Terence. «Vet du hva? Jeg skal få en helt ny plog!» «Jeg vet det!» sa Thomas. Og så fortalte han hvordan han måtte hente plogen på havna for at de skulle få den tidsnok. Terence og bonden ble veldig glade. «Tusen takk», sa bonden. «Så snart vi har matet hønene, så skal vi sette I gang og pløye.» Har du jul, har du jul, och vart kommer du fram?
Skal man ikke dømme etter det man ser, men heller se på det man finner inni. Så en kald vinterdag I januar, når snø lå dyp på har, satt Thomas fast, han var I trøbbel. Men var det da som kom, tror du kom, tror du kom, og gravde Thomas fram. I siste liten, for Thomas var sliten. Det lille lokomotivet Toby holder til høyt oppe I fjellene. Det kan bli ganske ensomt å bo så langt fra de andre lokomotivene. Så Toby blir alltid like glad hver gang han hører fløyten til Thomas gi lyd fra seg så han hører ekko I fjellene. De fant Toby utenfor et skur. Toby, sa kontrollsjefen, jeg vil gjerne invitere deg til finalen som skal holdes på hovedstasjonen I eftermiddag. Å, tusen takk, herr kontrollsjef, sa Toby. Kan Henrietta komme også? Selvfølgelig kan hun det, sa kontrollsjefen. Og Toby rullet av sted for å fortelle Henrietta den spennende nyheten. Vi stemmer du til alt der.
vei til det siste stoppestedet passerte Thomas bussen Bertie ved en jernbaneovergang. Tut, tut, sa Bertie ivrig. Kan du gjette hva han ville? Kom Thomas tilbake til hovedstasjonen sammen med Annie og Clarabel. Vet dere hvem som har vunnet konkurransen? Ropte alle de andre lokomotivene i kor. Blir det Tidneth? Sa Percy. Eller Wellsworth? Avbrøt Gordon. Jeg vet ikke, sa Thomas. Men vi har vært på alle stasjonene. Sånn er reglene. Kontrollsjefen var enig. Alle stasjonene har fått sin sjanse. Der er reglene helt klare. Og det skjønte alle lokomotivene. Forskjellen på rødt og
på perrongen var det fullt av mennesker som ventet på at kontrollsjefen skulle utpeke vinneren. Fru Kindly hadde tatt med te og kaker til alle sammen. Hun hadde dekket et helt bord, så mye var det. Kontrollsjefen sto på en kasse for at alle skulle se når han snakket. Etter å ha vært på hver eneste lille stasjon her på øya, sammen med Thomas i dag, har jeg innsett at alle stasjoner er like fine, hver på sin måte. Og derfor har det vært umulig å finne bare én vinner. Det fantastiske arbeidet dere alle har gjort for å holde det så rent og pent, gjør at Sodor er et kjempefint sted å bo. Derfor vil jeg gjerne gi ett diplom til hver stasjon, for i mine øyne er dere alle vinnere. Tenk deg et land der hvor himmelen blå, et eventyr langt, langt borte, den magiske øya du skulle vært på. Følg denne veien som leder mot nord, over de langstrakte sletter. Se etter landet der stjernene bor. Stasjonsmesterne kom frem en etter en for å takke kontrollsjefen. Den lokale avisen tok bilder, og alle var enige om at det var flott å bo på en øy som Sodor, hvor de hadde en så flott jernbane.